Hei folkens! I dag det fredag, vi på vei til Stockholm. Det snør ute, og vi litt så spent på om toget kommer til å gå som det skal. Som du ser så det veldig mye folk på stasjonen I dag. Så vi skal prøve å finne fram til hvilket spår vi skal på, helt enkelt. Heng på, skal dere få lov til å se Stockholm. Hei! Hei! Hva venter du på? Kaffe. Hvorfor vil ikke du opp på Starbucks? Finns det ikke godt kaffe det? Nei, jeg tykker Starbucks best med. Ok. Vi klarer ikke macchiatoen på espresso, det derfor. Macchiatoen her veldig løs. Ja, cappuccino, eller kaffe den på Starbucks, det ikke godt. Smaker brenn. Ja, må vi prøve å være brenn. Hei Tut, hvor mår du? Jeg mår bra, mår du? Har du gira? Ja. Jeg glemmer det. Nå har vi begynt å rulle. Hva synes du, Kim? Her ser vi barcode. Innan ni kliver av tåget har nu är vi snart framme. Omkring er kan få med alla era ägodelar från tåget. Ni som har jobbat på denna avgång, hälsar välkomna åter till SJ och Snabbtågen. Nu är vi av I Stockholm och vi är väldigt hungriga. Vad håller du på med? Jag försöker fixa den här fiskepälsen. Hej folkens! Har det en fin köretur på tåget? Det har gått ganska smärtfritt. Det tog 4,5 timmar cirka. Vi litt sultne nå. Matplanen vår ble kansellert. Så nå har du noen gode tips. I kommentarfeltet. Vi trenger gode tips neste gang vi kommer til Sete Stockholm. Da vi endelig fremme.